Edda-podden. At håren ful klæder aldri. Oft er godt dat er gamle kveder. Oft hvor skarpen belg skilin ord koma. Deiner hanger med hån og skolder med skrån og våfer med hvil mögum. Av den gamle fortelleren skal du aldri le. Ofte er det godt det de gamle sier. Ofte kom kloke ord fra den skrøpelige skrotten. Den som henger med hud, den som slenger med skinn, den som flakker med fattig folket. Håvamål, vers 134. Den eldre Edda. Episode 7. Åsgård, Sleipner og heimenes grenser. Velkommen til den syvende episoden av Edda-podden ved forfatter og religionshistoriker Maria Kvilhaug, altså meg. Her skal jeg gjenfortelle norrøne myter så nær de norrøne kildene som mulig, og med små forklaringer og tolkninger, blant annet av de mytiske navnenes betydninger. Kildene kommer jeg til å nevne i løpet av episoden, og på slutten av hver episode vil jeg oppsummere hvilke norrøne kilder som jeg har brukt. Hva har skjedd? I de første fire episodene har vi snakket om tilblivelsen av verden og de mange maktene som formet den. I fjerde episode snakket vi om asken Yggdrasil, verdenstreet, vårt fysiske univers og de tre røttene og de tre brønnene. Den sørlige var nornenes, altså skjebnegudinnenes, domene. Her nærer de verdenstreet med hellig aur fra opphavsbrønnen, og gudene holder sine domsting her. Den nordlige var Hels, altså dødsgudinnens domene. Her kommer de døde sjelene, og herfra kommer alle verdens elver. Den østlige var Mimirs, altså jotnenes domene. Her samles alle verdeners erindringer i kunnskapens mumlende brønn. I femte episode snakket vi om vanegudene og hvordan Frøya lærte opp åsagudene i den mektige seidekunsten, og hvordan møtet mellom gudeettene førte til at den guddommelige visdommen tok form av en vandrende skikkelse som ville lære opp alle som ønsket det i stor kunnskap og poesi. Vi snakket om Odins og Lokes lærlingetid, og hvordan de to blodsbrødrene ble mektige seidmenn ved å lære av volver og til og med leve en tid i kvinners likhet. I sjette episode snakket vi om hvordan gudene mistet sin gudinne, hun som var opphav til deres guddommelige udødelighet, og hvordan de måtte vinne henne tilbake, og hvordan skade kom til for å ta plass blant åsynjene. I denne episoden skal vi snakke om hvordan gudene nå innrettet sitt åsgård i hjertet av Midgard, menneskesfæren, i nærhet til nornenes sørlige brønn, og hvordan en mur ble bygget for å skille gudenes verden fra jotnenes, og hvordan et ridedyr ble til som kunne krysse alle grensene som var blitt til. Gudenes vibrerende vei. I Gylfaginning forteller den høye at Åsgård ble bygget i himmelen, men også i hjertet av Midgard og i nærhet til nornenes brønn. Vi må nok legge vekk fysisk geografi og innse at gudenes rike er subtilt.
Det finnes i sentrum av menneskenes verden, men det finnes også i himmelen, og det finnes ved den kosmiske opphavsbrønnen, alt på samme tid. En vei leder til gudenes rike, og her i menneskenes verden kan vi noen ganger se denne veien, for det regnbuen det snakk om. Og dette understreker vel nettopp hvor subtilt og ikke fysisk, ikke geografisk gudenes verden For regnbuebroen ser vi jo hvor som helst i verden. Plutselig den her, plutselig der, hvor enn sola treffer luftens vann. Som regnbuen selv kan denne veien dukke opp overalt. Den har ikke et fast sted. Den en vei, men den mer som en slags portal mellom verdener, mellom dimensjoner. Det røde man ser i regnbuen brennende ild, som gjør det umulig for bergrisene, altså steinkjempene, å krysse den. Veien heter Åsbru, altså den guddommelige broa, men som det med alle ting og karakterer i norrøns galskap, har også hun mange navn. Et like kjent navn Bifrøst, den vibrerende veien, og gudene bygde henne i opphavstider. Hun, for i norrøns språk har også broer og byggverk et kjønn, hun bygget med større kunnskap, større kunster og større list enn noe annet byggverk i verden. Og hun svært sterk. Bare Muspelheims etterkommere kan bryte henne ned, noe som skjebnebestemt og skulle skje når verden til slutt går under ved Ragnarøk. Før dette skal skje, vil gudene hver eneste dag ride over Åsbrua, Bifrøst, for å komme fra sine heimer til nornenes opphavsbrønn, der de kan holde rådsting og felle dommer i tråd med nornenes skjebnelover. I Edda-diktet Grimnesmål forteller Grimner, altså den maskerte Odin, at denne broen brenner av flammer, og at hun får det hellige vannet som broen bygget på til å koke, til å gløde. Derfor, fortsetter Odin, kan ikke guden Thor, som den eneste blant æsene, ride over denne brua. For å komme til rådstinget ved roten av Yggdrasil, må Thor i stedet krysse fire elver. Disse elvene heter Kørmt og Ørmt og de to Kærlaugar. Det betyr beskyttelse og viderekobling og de to kjelebadene. Det finnes et eddadikt, Hårbardskvade, som forteller om en gang da Thor prøvde å krysse en av disse grenseelvene på vei til gudenes rike, men ble stoppet av Odin selv i skikkelse av en fergemann ved navn Hårbard, altså Langskjegg, nok et Odins heite. Langskjegg syntes ikke at Thor hadde oppført seg bra nok til å få lov til å krysse elva. Han var for stolt av seg selv, og han har banket opp kvinner. Dette førte til en lang diskusjon mellom de to, der Thor prøvde å forsvare sine handlinger, og lærer altså da mange ting av Langskjegg, uten å helt forstå at han lærer, eller hvorfor han stoppes. Men det skal vi fortelle om i en annen episode, for nå det bare å vite at Thor, som styrer lyn og torden, for tung til å krysse regnbuebroen, den vibrerende veien, og at han kanskje vil brenne opp dersom han gjør det. Idavollen. Åsgård ble bygget fra et senter som heter Idavollen. Det kan bety den vollen der strømningene snur og retter seg tilbake til opphavet, som i en virvelstrøm i en elv. Slike virvler forårsakes av små strømninger som snur og blir en motstrøm. På norrønt språk kalles disse for gider,
beslektet med det engelske ordet for virvelstrøm, eddy. Andre mulige betydninger har å gjøre med aktivitet, handling og kontinuitet, et sted der ting fortsetter eller begynner på nytt. Vi nevnte vel allerede i forrige episode at gudinnen Idun kan ha tatt sitt navn fra samme grunnord. På Idavollen finnes både begynnelsen og slutten, og overgangen til en ny begynnelse. Her bygde gudene sine første templer, og her skal de samles igjen etter Ragnarok, som det fortelles i Edda-diktet Völuspá. Her skal de minnes den store talerens urgamle runer og finne gullbrikker og andre rester av fortidens kunnskap stikkende opp av gresset. Herfra skal usådde åkre vokse, ondskap skal ta slutt og fiender skal bli venner. Visdommens fred skal gjenoppstå. Og her, på Idavollen, tok gudenes rike en gang til. Her, på den hellige, magiske Idavollen, ble det bygget et stort hov, altså et stort hedensk tempel. Der sto Allfaders høysete, forteller den høye, altså Odins høysete. Og framfor dette setet sto 12 andre seter, der de andre åsagudene skulle sitte og dømme. Dette tempelet er det største og lyseste og best bygde huset på jorda, og er dekket av guddommelig gull både på innsiden og på utsiden, og folk kaller det Gladsheim, altså den glade verdenen. Som vi allerede har sett, er dette gudenes domsting også plassert i hjertet av nornenes verden ved opphavsbrønnen, så gudenes rike er nært knyttet til skjebnegudinnenes. Og jammen forteller ikke den høye at rett ved siden av æsenes domstol på Idavollen sto et annet, like vakkert tempel, nemlig Horg, som ble eid av åsynjene og gydjene, altså av gudinnene og prestinnene. Både Horg og Hov viser til hedenske templer og helligdommer. Og dette gudinnenes tempel var særlig vakkert, og folk kalte det for vingolf, altså venners gulv. Snorre, som forsto at de kvinnelige maktenes betydning lett kunne underkjennes i hans egen tid på det kristne 1200-tallet og etter 200 år med kristendom, vel, han forklarer at gudinnene ikke var mindre hellige enn gudene, og ikke hadde de mindre makt heller. De var likeverdige. Rundt disse to husene, et eid av de mannlige og et av de kvinnelige maktene, ble det bygget mange smier der redskap ble fremstilt. Særlig var det gull de smidde. Herfra bredte gudenes heimer seg, og de forskjellige gudene satte sine bo. I Edda-diktet Grimnismål åpenbarer Odin 12 av disse heimene. Thor i Trudheim. Land er heilagt, erek ligge se, åsen og alfum nær. En i Trudheim skal Thor være, uns og frjufask regn. Landet er heilig, som jeg ser ligge, i nærhet til guder og alfum. I denne kraftverdenen skal tordenguden bo, helt til verden rives i stykker. Grimnismål, vers 4. Trudheim er den første heimen i himmelen, og den tilhører guden Thor, sønn av jordgudinnen og Odin. Den heter Trudheim, som betyr kraftverdenen, eller også Trudvang, kraftvangene.
I episode 2 fortalte vi om hvordan Thor var jordgudinnens og Odins første sønn. Fra sine kraftvanger beskytter han jorda, Midgard og gudenes verden med sin torden, og hammeren hans pulveriserer steinkjempene som stadig angriper fra Utgard, altså fra den ytre verdenen der ute. For å bruke hammeren som skaper torden, må han spenne om seg kraftbeltet sitt og bruke en hanske av jern både på høyre og venstre hånd. Thors navn betyr torden. Her bor han med kona si, Siv, hun med gullhåret, og navnet til Siv betyr bare kvinnelig slektning. Så dette betyr at Siv er en kvinnelig slektning av torden. Jeg tenker at det kanskje kan bety at hun er lyne, hun med gullhåret, tordenens make. I alle tilfeller så bor de her også med Thors barna. Datteren Trud, som betyr kraft, og sønnene Mode og Magne, raseriet og storheten. Thor har makt over været og var lenge regnet som en av de aller mektigste gudene. Hallen hans heter Bilskirni, og det betyr noe slikt som et raskt passerende lys, noe som igjen kanskje kan henvise til lyn. Og i denne hallen finnes det 540 gulv og 40 til, og det er den største av alle hallene. Som heltegud minner Thor om indernes Indra og grekernes Herkules. Romerne identifiserte ham noen ganger som nettopp Herkules, men også som Jupiter. For som tordengud er Thor beslektet med grekernes Zeus, slavernes Perkon og romernes Jupiter og mange andre indo-europeiske tordenguder. De tidligste tegnene på en tordengud i Europa er omtrent 5000 år gamle. Dagen torsdag er viet til Thor, og romerne kalte denne dagen for Jupiters dag. Frøy i Alvheim. Ydaler heita, der en under helhet ser og gøvna saler. Alvheim frøy går i årdager, timer, tannfeil. Barmindalen heter det, der Ulv har bygget en sal for seg selv. Alfheim fikk Frøy i tanngave i urgamle tider. Alvheim, eller Barlindalen, det er den andre heimen i himmelen. En gang i urtiden var det guden Ull som hersket her, han som jaktet og skjøt med pil og bue, og Barlind var et ypperlig bueemne. Ull var en gang en mektig gud i store deler av Norden, noe vi ser fra de mange stedsnavnene etter ham. Ullevål, Ullens Aker, Ullern. Alle disse er stedsnavn som en gang var viet guden Ull. Vi har en tendens til å tro at i vikingtiden og tiden før så trodde alle mennesker på samme måte. Men det var nok store regionale forskjeller. På denne tiden, før vikingtiden, var Ull sannsynligvis mye viktigere enn Odin i Norge, på Østlandet og i deler av Sverige. Dette kan vi gjette av stedsnavnene. Men en god stund før vikingtiden mistet Ull mye av sin betydning i den hedenske religionen, og endte sine dager som en gud som knapt er nevnt i de norrøne mytene som vi har tilgang til i dag. I stedet for jegerguden Ull, var det jordbruksguden Frøy som tok over, guden for alle groende og voksende ting, og nå kaltes dette stedet for Alfheim, altså alvenes verden. Ifølge Snorre bodde det lysalver her, alver som var fagrere
en sola å se til. Men under jorda bor døkkalvene, de mørke alvene, og de var svartere enn bek. Odin i Valaskjall bærer så inn fridig, erbid regen, silfrig føktusal. Valaskjall heiter, velti ser, ås i årdaga. Den tredje heimen ble bygget av sølv, og den heter Valaskjall. Ingen har blitt helt enige om hva dette navnet betyr. Kan det ha å gjøre med valen, altså de utvalgte døde? Kan det ha å gjøre med volvene, de som kan seide skjebnen? I alle tilfeller ble den tredje verdenen et sted der den store åsen i urtiden fikk sitte. Og hvem han er, står det ikke, men det er nok sikkert Odin som den tredje det er snakk om. Odin finnes på flere nivåer, og, som vi har nevnt, hadde det meste mange navn. Snorre forklarer at det er nettopp Odin som sitter her på denne skjalfen, denne hyllen, og Snorre mer enn antyder at Valaskjalf er identisk med Helidskjalf, som er Odins visjonssete, fra hvor han kan se inn i alle verdener. Den står også i sentrum av Idavollen, Gladsheim og Åsgård, samt ved Nornenes brønn. Her bør vi nok igjen droppe geografien og anse disse heimene som subtile, som en slags kosmiske dimensjoner som overlapper med hverandre, eller som har mange navn. Saga i Søkvabekk. Søkvabekker heiter inn fjorden, enar svalar knegen under i forglynja. Var da Odin og Saga drekka om alla daga, glød og gullen tæl. Den fjerde heimen heter Søkvabekk, den nedsunkne bekken. Den drønner av svale bølger. Her kan Odin og Soga sitte sammen og drikke alle dager. Glade er de, og de drikker den hellige mjøden sammen fra gyllene kar. Saga eller Soga betyr fortellingen, historien, og er dermed en god match til Odin, som er den store skallen, den store Tulen, den store fortelleren. Deres forhold kan også speiles i forholdet mellom Brage, dikterguden, og Idun, den hvite begjærlige gudinnen for evig fornyelse. Men foruten Idun kan vi tenke oss at det bak tilnavnet Saga, historien, fortellingen, kanskje skjuler seg en kjent gudinne, Frigg, Fjørgvins datter, Odins fremste hustru, datter av livets venn. Frigg er assosiert med en annen av hans koner, nemlig jordgudinnen, for hun har makt over alt jordeliv og alle jordelementer. Men hun kan også være tilknyttet planeten Venus, som kaltes Friggjarstjarna, Friggs stjerne. Et annet navn på denne nedsunkne bekken, Søkvabekker, kan være Friggs haller, fensalar, myrsalene, de våte salene. En gang i fortiden var nettopp myrer og nedsunkne bekker steder der den store modergudinnen mottok sine ofringer. Valhall i Gladsheim. Gladsheimer heiter inn fintig, der inn gullbjarta valhøl vid og frun. En der hrofter kyss, verjan dag,
våpendauda vera. Den femte heimen heter Gladsheim, altså den glade verden. Den har vi allerede pratet om. Den er identisk med Idavollen, der alt begynner på nytt. Her, forteller Odin, står Valhall. Den reiser seg fredfullt og kan synes langveis fra. Og her, fortelles det, velger Odin ut de døde krigerne som en gang skal bistå gudene i den siste kampen under Ragnarok. Dette huset er bygget av våpen. Spyd er planker, skjold er tak, og brynjer ligger strødd på benkene. En ulv henger over den vestvendte døra, og en ørn sitter over. Her i Valhall kalles Odin for Hrofter, Hropter eller Hroptatyr, den revnede guden. Skade i Trymheim. Trymheimer heiter in setti, el tjatsi bjo, så in åmotki gjøtu. En nu skadig bygger, skirbruder goda, formar tofti føder. Den sjette heimen heter Trymheim, og dette navnet kan ha å gjøre med verbet fruma, som enten henviser til en trommende banking, eller til en uendelig stillhet, eller begge deler. Her hersket en gang Jotnen Tjatsi, slavebinderen, den allmektige Jøtun. Men som vi hørte i forrige episode, ble Tjatse overvunnet av gudene. Og nå er det datteren hans, Skade, den lyse gudebruden, Skirbrud Goda, som hersker her. I Trymheim er det fjell og snø og hylende ulver, og her jakter Skade med pil og bue, en jegergudinne som først var gift med Njord, men som så skilte seg, og som deretter hadde seg, både med Odin og Loke. Med Odin hadde hun mange sønner, og en av dem, Sæming, han av samisk opphav, var dessuten opphavet til Nord-Norges mektigste kongeslekter, og senere til ladejarlene, de som kjempet mot kristendommen til det siste. Skade kalles også for Undurdís, altså skigudinnen, for det var hun som først gikk på ski. Balder i Breidablikk. Breidablikk er du in sjauen, endar Balder hefer ser of gerna sav. Og fri landi er ek ligja veit, fæsta felken stafi. Den syvende heimen heter Breidablikk, altså der hvor man har brett utsyn. Her bygget Balder sitt bo, og i denne verdenen finnes det minst ondskap. Balder er sønn av Odin og Frigg, og hans kone er Nanna, ringens datter. Om Balder er det fortalt at han er den beste av alle, og at alle lovpriser ham. Han er så vakker å se på, og så lys at det skinner av ham. Han er den klokeste av alle æsene, og den som taler vakrest, og han er også den som er mest forlikelig. Men han er så rettferdig og har så åpent sinn, og er så vidsynt, at han ser alle sider av alle saker. Derfor klarer han ikke å felle dom over noen, og dette er hans eneste svakhet, og også hans største styrke. I Balders verden finnes det ikke noe urent. Det finnes ikke svik, ikke bedrag eller ondskap. Heimdal i Himmelberg. Hymenbjørg er inn åtte, en var Heimdal
Veda valda vel. Når vörder goda dräcker i vär och ranni, glader en goda mjöl. Den åttende heimen heter Himmelberg, og her hersker Heimdal over helligdommene, den glade gudenes vaktmann. Her drikker han i lykkerus den gode mjøden, fortelles det. Kan hende er det mjøden som finnes i Mimesbrønnen som han drikker, erindringens mjød, den som inneholder alle verdeners erfaringer. For Heimdal drikker gjennom Jallarhornet, akkurat som Jotnen Mime. Heimdal, født av 9 mødre, av 9 jøtunmøyer, akkurat som verden selv ble til etter 9 tidligere verdener og 9 jøtunkvinner i trærne. Hans navn betyr den prektige eller den storslåtte verden, og han hører og ser absolutt alt som foregår i alle heimene. Frøya i Folkvang. Folkvanger er i niundi, endar Frøya ræver sessa kostum i sal. Halvan val hun kyss verjandal, en halvan Odin om. Den 9. heimen heter Folkvang, altså menneskenes sfære. Her er det Frøya som rår over setene i salen, altså over menneskenes plasser, vår skjebne. Og da særlig vår skjebne i etterlivet. For her velger hun ut valen, sies det. Her velger hun ut de dødes sjeler. Og halvparten går til Odins valhall i den 5. heimen. Resten beholder hun selv. Dette verset knytter Frøya til valkyrene gjennom setningen «val hun kyss». Både val og kyss, som kommer av verbet «kjosa» og «velge», er nettopp de ordene som sammen utgjør ordet «valkyrie». Hallen hennes heter Sessrommene, der det er rom for mange seter. Hun eier Brisingamen, flammenes smykke. Forsete i Glitne. Glitner er intim, han er gull i studer, og silfri faktret sammen. En dag forsete bygger flestan dag, og sværer allar saken. Den 10. heimen heter Glitne, og det betyr det stedet som glittrer. Her stilner alle krangler. Her avsluttes alle konflikter. Salen her er av sølv og av gull. I denne verdenen hersker Forsete, sønn av Balder og Nanna. Forsete henviser til domstolen, og det er over rettferdighet og lov at Forsete hersker. Og her, i den 10. heimen, avslutter han enhver strid med sin rettferdige dom. Om Forsete vet vi svært lite, men kanskje var han en gang, som ull, en langt viktigere gud, og kanskje hadde han andre navn som vi ikke gjenkjenner i dag. En gang på 700-tallet reiste en kristen misjonær ved navn Willibrord fra Friesland til Danmark for å kristne de hedenske danene og med en stor drøm om å bli martyr. Willibrord prøvde veldig hardt å bli martyr i Danmark, og han både gjorde og sa ting som han visste, eller i hvert fall mente, kunne føre til martyrdommen. Men de fæle hedningene trodde han var gal,
Og ettersom de, i motsetning til de siviliserte kristne, hadde barbariske lover som beskyttet de sinnssyke, så straffet de ham ikke. Willibrord ble veldig skuffet, men måtte reise tilbake til Friesland uten å ha blitt martyr. På veien tilbake havnet han på en øy som han senere nevnte som Fosites land, der det bodde hellige menn og hellige kuer, og der det var en svært hellig kilde. Willibrord besudlet kilden, han drepte hellige kyr og fornærmet de hedenske prestene. Men ennå så ble han ikke myrdet av de grusomme hedningene, og fant ikke martyrdøden. Mange har tenkt at denne mystiske øya kan ha vært tilegnet guden Forsete, Forsetes land, en gud som dermed kan knyttes både til hellige kyr og hellige kilder. I gudenes verden var Forsete en gud for guddommelig rettferdighet og avslutning av konflikter, den som slukner striden. Njord i Noatun. Noatun el in elfti, el var njordr hefir, ser of gørva sal. Manna fengir in meinsvani, hotin brudum hørgi rædir. Den ellevte heimen heter Noatun, som betyr skipshavnen. Her råder Njord sin hall og kalles menneskenes hersker. Her finnes ingen ondskap, og vaneguden råder over høyreiste helligdommer. Dessuten hersker han over skipsfart, vind og bølger. Han far til Frøy og Frøya, og dessuten til ni runeristende møyer i dødsriket, og til en mystisk gud som ble unnfanget da Njord var gissel hos ni jøtunmøyer, slik vi snakket om i episode 5. Her du runar som ristet hafa, Njardar dæter nio. Rådvei din eldsta og kreppvør din yngsta, og deira syster sjau. Her runer som ristet har, Njords døtre, ni. Råddrikk den eldste, rask vår den yngste, og deres søstre, syv. Solarljod, solsangen, vers 79. Vidars videland. Ris i veks og hovudgras, Vidars land, vid. En der møger og flæs af Mars vaken, fræken at hæfna føde. Den tolfte heimen nævnes ikke ved navn her, men den eies av Odinsønnen Vidar, og kalles for Vidars vide land. Denne heimen fortsatt ubebygd, overgrodd av vekster, men det her at Vidar sverger å hevne far sin, Odin. Vidar den stille sønn av Odin, og jøtunkvinnen og volven Grid. Hennes navn betyr fredsavtale, eller våpenhvile, eller viser også til den grid man kan gi sine fiender, en slags nåde. I en fortelling hun læremesteren til Thor og Loke. Hennes sønn, Vidar, kalles den stille, for han sier lite, men ser mye. Vidar en av gudesønnene som skjebnebestemt til å ta over etter Ragnarök.
når Odin til slutt slukes av den store grådighetsulven, er det Vidar som gjenoppretter harmonien ved å drepe denne ulven, denne store grådigheten. Vidar skal bli den nye Odin. Med ham er andre guder, som Hæner, han som ga Oden til menneskeheten, altså sinne, sinnsbevegelsen, tanken og poesien, og Thors sønnene, Mode og Magne, som tar over etter Thor, og dernest kommer Balder opp fra Helien sammen med drapsmannen sin Hod. Her kommer også Våle, han som hevnet Balder. Disse gudenes sønner samles på Idavoll, der alt begynte, og de minnes fortiden, og de gjenopptar fremtiden. Det sies at det finnes et vakkert sted her som heter Gimle, og det sies at dette er det stedet der jorda gjenoppstår og verden blir vakker igjen. Her finnes det en sal som heter Brimir, og det betyr en brimsjø, en bølge som treffer land, altså et sted der elementene møtes, der det finnes dyrebar mjød. Og en annen sal som heter Sindre, bygget av rødt gull. Her kommer sjelene til de som er uten svik og bedrag etter Ragnarøk. Her begynner verden på nytt. Kan hende er disse forskjellige navnene bare andre måter å poetisk nevne Vidar den stilles vide land. De tre øverste himlene. I Gylfaginning forteller den høye at det dessuten fantes tre høye himler. Den første er Gimle, der alt begynner på nytt, der fortidens runer kan finnes, og der svikløse etter skal vokse. Den ser ut til å korrespondere med Vidars vide land. Over der igjen finnes Andlang, altså den lange pusten, eller den utstrakte ånden. Og over den igjen finnes Vidblåin, som kan bety det vide blå, men sannsynligvis heller betyr den vide eller utvidende døden. En annen mulig oversettelse av Vidblåin er tredøden, eller det døde treet. Og som vi kanskje allerede har fått med oss, så symboliserer treet i norrøn poesi den fysiske kroppen, både universets kropp og menneskekroppen. Her bor det bare lysalver. Grenseelvene. Fra verdenstreets nordligste rot strømmer det elver ut av den gjallende kverna som er vannkilden i hel dødsrike. Disse elvene farer gjennom universet og skiller heimene fra hverandre. Den som grenser til dødsrike kalles Gjøll, den gjallende. Åsgårdsmur og Sleipner. I Gylfaginning forteller den høye. I det heimene ble til og grensene ble satt tidlig i urtiden, så innså esene at det prektige Valhall og alle de andre stedene i Åsgård, samt det prektige dyrebare Midgård, menneskenes verden, alt dette kunne lett invaderes av rimtusser og steinkjemper og andre fiendtlige jøtunkrefter. De kunne bare krysse grenseelva som het Ifing, altså uvennskap. Riktig nok hadde mange av gudene jøtunforeldre og jøtun læremestre og jøtun kjærester og jøtun venner.
Men ute i den store jotnenes verden fantes det mange krefter som bare ville sluke alt de kom over. Selve ordet jøtun betyr sannsynligvis den som eter, den som konsumerer alt. En dag kom det en mestersmed til æsene. Han var en steinsmed, en byggmester. Han tilbød seg å bygge en mur som skulle beskytte verden mot jøtunkreftenes destruktive elementer. Da samlet guder og gudinner seg på tinget og diskuterte hvorvidt de skulle akseptere byggmesterens tilbud. Problemet var nemlig at han ønsket seg både Frøya, solgudinnen og måneguden som betaling. Dette var jo ikke noe som gudene ønsket å gi ham. Men de trengte den muren. Til slutt bestemte de seg for å lure steinsmeden. De satte det umulige kravet at han skulle bli ferdig på bare et halvt år, og at han ikke skulle få ha noen hjelpere mens han jobbet. Steinsmeden tenkte seg om, og spurte da om han kunne få bruke hesten sin, den som het Svadilfari. Det betyr skadeferd. Bare navnet på hesten burde kanskje ha fått gudene til å tenke seg om, men Loke syntes litt synd på byggmesteren og talte for at han skulle få lov til å bruke skadeferd. Gudene respekterte Lokes intelligens og stemte for at byggmesteren skulle få lov til å bruke hesten som hjelp. Avtalen ble gjort med sterke vitner og mange eder. Så tok byggmesteren til å bygge, og hesten dro stein. Æsene ble bekymret, for det var jo helt utrolig hvor mye skadeferd klarte å trekke. Hesten gjorde jo to ganger så mye arbeid som byggmesteren selv. Hadde bare Thor vært her, tenkte gudene, men Thor hadde dratt i austerveg for å slåss med troll. Muren vokste, den ble stor og sterk, og det var tydelig at den ikke kunne tas ned av sultne jøtunkrefter. Innen halvåret var gått, var den nesten ferdig, og gudene ble veldig redde. De hadde fått muren sin, men sto i fare for å miste sine ypperste skatter, Frøya, sol og måne. Hva skulle de med muren da? Æsene gikk til tings igjen. De satte seg i domstolene, og da de ikke kunne finne noen løsning, ble de sinte på den som hadde kommet med forslaget om å la byggmesteren få bruke skadeferd, hesten sin, til å bygge muren. I Volvens spådom sier Volven at gudene samlet seg på tinget og spurte seg hvem som hadde lovet Ods møy, altså Frøya, til jøtun etter. Og det var Loke. Stakkars Loke sto nå overfor gudenes samlede vrede, akkurat som da han hadde lurt Idun ut av Åsgård den gangen. Å miste Frøya var like ille som å miste Idun. Å miste sol og måne var også en stor ulykke. Loke, Lauvøys sønn, sto tiltalt for svik og ble lovet en pinefull død. Men Loke reiste seg og erklærte at dette skulle han ordne. Han var jo guden som alltid ordnet opp og løste alle problemer, og gudene lot han gå for å pønske ut hvordan han skulle stoppe byggmesteren fra å bli helt ferdig med muren. Den samme natten som byggmesteren drev skadeferd foran seg, trekkende på de siste steinene som trengtes for å ferdigstille muren, kom ei kåt hopp. Løpende over enga. Hun hadde løpetid, hun var brunstig, det var tydelig, og hun flørtet så fortryllende med hingsten at han slet seg. Skadeferd løp fra steinene sine og oppgavene sine. Han løp etter den skamløse hoppa og hadde seg med henne hele natta. Og da morgenen kom, sto muren fortsatt uferdig. Noen få steiner manglet fortsatt ved inngangen, og fristen for å bli ferdig var utløpt. Da brøt byggmesteren ut i jøtunsinne, men gudene uttalte Thors navn.
slik at Midgårds beskytter åpenbarte seg fra øst og slo jotnen til pulver med hammeren Mjølner, den pulveriserende kraften i torden. Slik fikk gudene en nesten helt komplett mur mellom menneskenes og jotnenes verden. Da Loke kom hjem, så var han selvfølgelig frikjent. Han hadde jo løst problemet. Men han var også gravid. Gudene måtte le, for det var jo Loke selv, hamskifteren, som hadde skiftet ham og blitt til den brunstige hoppa som så skamløst hadde bydd seg fram for skadeferd. Som vi tidligere har hørt i episode 5, så hadde Loke lært ikke bare å skifte ham, men også kjønn. Han var den grensesprengende guden. Nå gikk Loke, Odins blodsbror, gravid. Og da tiden gikk ut, fødte han en sønn. Sønnen hadde form av en stor grå hest med 8 bein, og han ble kalt Sleipner, den som sklir eller glir over de sleipe, glatte veiene som leder mellom verdener. Sleipner var den beste av hester. Den kunne ta rytteren sin over til den andre siden. Den kunne ta rytteren sin over grensene mellom verdener. Og dette var en stor gave. For akkurat slik man trengte grenser mellom verdener, så trengte man også noen som kunne krysse disse grensene. Loke forærte den prektige sønnen sin til Odin, og den ble regnet som den beste av alle hester i verden. Og fra Sleipner stammer alle de beste hestene. Loke hadde også andre barn. Med kona si, Sigyn, hadde han sønnen Narve. Med elskerinnen sin, Angerboda, hun som kommanderer raseriet, hadde han Fenris, altså grådighetsulven, Jørmungand, som også kalles Midgardsormen, og datteren Hel, dødsgudinnen med de 2 ansiktene. På den ene siden er hun svart som døden selv, og på den andre siden er hun livsfarget. Hun hersker i Hel, eller Nifelhel, Tåkeheimen, det urgamle dødsriket som gudene stammer fra, og hvorfra alle verdens elver renner ut. Her bor Hel og tar imot de døde. Grådighetsulven vokste opp i Åsgård, men måtte etter hvert lenkes ettersom den ble så stor. Midgardsormen kveilet seg rundt menneskesfærens grenser. Navnet Jørmungander for Midgardsormen betyr stor, kraftfull magi. Men disse skal vi sikkert komme tilbake til senere, for nå er denne episoden ferdig. I neste episode skal vi høre om Balders død og den første dødsreisen. Kilder til episode 7. I denne episoden har vi særlig brukt Edda-diktet Grimnesmål, der vers 4-14 beskriver heimene på himmelen, og der vers 29 beskriver hvordan Thor må vade snarere enn gå over den brennende regnbuebroen. Vi har også referert til Edda-diktet Hårbardsljod, samt Edda-diktet Völuspå, vers 62 om Idahollen, samt Snorres Gylfaginning, den yngre Edda.